Thank you. Utrolig kjekt å være tilbake igjen I Skien. Det å få lov å holde konsert her betyr veldig mye for meg, ikke sant? Fordi at jeg har jo lenge nå prøvd å få fram et budskap, for et budskap det viktigste. Arne Veien! Arne Veien! Ikke dette for... Nå får jeg noen bøyre som jeg ikke har... Hæ? Nå går du ut der, og så tar du på deg det som henger der. Og så skal jeg lage en sånn intro til deg. Ikke sant? Alle store stjerner og de har en sånn intro før de kommer inn. Solfylte California. Slik vi vil se ham. Ekte og følsom. Hvem det som skriver den driten her? Hvem det som skriver den driten? You really bring out the animal in me. Jeg føler den var litt sur, den... dette var ikke planlagt. Så jeg må vel egentlig bare beklage at dere kom. For det var ikke meningen at det skulle være sånn som dette her, men... jeg burde jo egentlig skjønt det, for sånn hadde det egentlig vært hele siden jeg var dredunge. Drittunge. Ikke sant? Det begynte egentlig veldig tidlig. Jeg var i barnehagen. Vi skulle ha sånn julaspill. Og jeg hadde jo en liten skuespiller i magen, så jeg var frem på hos frøken i håp om å få en litt sånn fremtredende rolle. Fikk rimelig bra feedback, og det var til og med snakk om å være i krybbeområdet. Så jeg fikk ordnet plass til mor og far på første rad, og det er klart at det var... Litt nedtur, når det viste seg at jeg skulle være sånn... høy. Men likevel, jeg gikk bort til frøken, og så sier jeg, var det fordi jeg var så jævla dårlig som skuespiller, liksom? Og da var det sånn, nei, du er flink til det, men... Nei, ikke gjør det, gjør heller det, ja. Og så gikk det et par år, så kom jeg... Ja, jeg kom inn på barneskolen.
Ja, ikke så blonde, ser du. Neida. Kom inn på barneskolen, og første time det var sang. Og vi slår på side 14 og begynte å synge, og jeg begynte å synge plutselig. Nei, alle andre kan fortsette å synge utenom Christian. Jeg tror du mye bedre på... Triangel. Ja. Så jeg fikk den trikanten, men jeg fikk ingenting å slå med, husker jeg. Så jeg gikk rett opp til læreren, og så sier jeg, var det fordi jeg sang så jævlig, liksom? Nei, du er flink til det, men ikke gjør det. Gjør heller det. Ja. Og så gikk det en del år, og så ga Gud en CD for et par år siden. Hva? Det skulle jeg jo aldri ha gjort. Men jeg har en kompis i VG. Eller ikke kompis, da. Jeg får lov å spandere pils på han et par ganger i året. Og han liksom sier til meg, du, Christian, hvorfor ga du ut CD nå så det går så jævlig bra som komiker? Liksom, du kan jo drepe hele karrieren. Så tenkte jeg, jeg kunne jo sagt det til han sånn som det var, men jeg... Jeg kan egentlig forklare dere her i kveld hva den egentlige grunnen var til at jeg ga ut CD-en. Og den egentlige grunnen, det var rykten om sex, drugs and rock and roll. Og la meg si det sånn, de er sanne. Sånn som backstage her oppe på siden her, da flyter med damer, og de har... Kanskje kjenner henne da, men om en stund så kommer det sikkert. For jeg har hørt alle skal få, men... Det kommer sikkert. Men allikevel, det som jeg fant ut når du gir ut en CD, det er at hva publikum syns, det spiller ingen rolle. Det viktigste av alt, det er hva en jury synte. Hva en jury synte, så er det viktigste. Ja. Og det som da var en skikkelig opptur, det var å bli nominert til Spellemannsprisen. Og det å bli nominert av de som virkelig har greia på musikk, ikke publikum. Men, ja. Jeg ble ikke nominert. Jeg ble vel invitert. Ja. Jo, men det er så å si det samme. Men, ok, jeg ble invitert til Spellemannspris. Men det er det samme. Det viser i hvert fall at du er inne i det gode selskap. Kristian. Ja? Jeg ble invitert ned til hun for å se Spellemannsprisen. Ja, det er riktig. Vi ble invitert ned til hun for å se Spellemannsprisen. Men det spiller ingen rolle. De har jo ikke peiling. De kan ikke dobbeltsjekke det. Så nå... Så, ja, da kan vi bare gå hjem da, og så... Lite øyeblikk, bare de er fra NAV. Så ja, lite øyeblikk, hører dere. Ja. Okay. Du vil gjøre dette her nå? Ok. Nå skal vi ha det festlige, dere. Nå skal vi ta helt av sammen. Vi skal reise oss. Vi ville ikke ha Spellemannsprisen om de hadde kastet den etter oss. For vi er skikkelige musikere. Og bryr oss... Jeg hopper over den driden jeg går rett på. Jeg. Her er kortversjonen av Spellemannsprisen og de... Mine damer og herrer, hjertelig velkommen til Grieghallen i Bergen og årets Spellemann. Vi skal kåre tidenes norske låt, ta vel imot kveldens prisutdelere og programleder. Her er første prisutdeler, Thorvald Stoltenberg, Morten Abel, Åge Aleksandersen, Arne Brimi og Arne Hjeltnes. Det er klart at det å vinne Spellemannsprisen betyr jo mye, nå som vi har vært mye ute og reist, og Arne Brimi, det vi egentlig gleder oss, det er jo ikke musikken, den skiter vi med, hva med maten, det er jo så godt, hva skal vi ette i dag? Jeg elsker oss trøkketid og sånn slik en jælsveppens balsam, som også har sleppt jæl bak en sånn en Johnny Deere traktor oppi 39. Og det er oppi det som begynner med saltestek i desember, og det smakker bra. Ja, det hørtes veldig spennende ut, men Thorvald Stoltenberg, kan ikke du forklare litt hva den betydningen av en pris har? Det
Tusen hjertelig takk for at jeg låte komme. Det første, det var en pris. Nei, det er klart. Nei, jeg tror vi går videre til Morten Abel. Kanskje du bare åpner konvolutten som du har fått oss og leser hva det står der? Ja, faen ikke konvolutt. Da tror jeg vi går videre. Åge Aleksandersen, hvor gammel var du første gang du så Spelmannsprisen? Jeg var jo en 14 år gammel gutt og satt opp i Trøndelag første gang jeg sa Spelmannsprisen. Jeg tror vi skal gå rett på de nominerte. Ja. De nominerte er... I Lillås, glemte minner. Jeg la ikke minnes alt det som en gang var. Jeg har glemt at første møte var det 6. februar. Heldigvis har jeg glemt det. Hun er null og niks for meg. Og jeg husker ikke heller at hun sa hun elsket meg. Return med Bye Bye Johnny. Yesterday was you and me and some other people on the party. Og du kunne nå et fast en last time at vi gatt drunk og vi sang together. Chasing girls har skjedd av livet forever. We didn't even get old. Bye Bye Johnny, bye bye. Not your fault that you date. I can't help you. You got to ask a reason why. Olav Stedje med Vi vandrer sammen. Ja, det er mikrofonen, ja. Takk skal du ha. Vi vandrer sammen. Jeg følger deg. Du går med klare franske show. Hva er det pleier med? Kom hjem med handa, lad måneder blei av år. Morten Abel, Hard to Stay Awake. It takes a lifetime just to make you work. It's baby universal. I just go berserk in 7 minutes of late. Forente artister. Så TV-bilder kommer langveis fra. Kristian, den står ikke på lappen. Nei. Men jeg tenkte at vi skal ikke ha det kjekt. Vi skal ikke ha det gøy. Det er det i sex. Arve Moen Bergseth med Kølla spratt i kjæringa. Ja, Kølla spratt i kjæringa, så spjoter røyke, kanskje føk. Og når brystene begynte å nippe, det var det havet. Kristian, hva er dette for noe? Der er jo alltid en som synger på nynorsk, som ingen har hørt om før, så vinner alle priserne. Ja, står det på? Nei, vi skulle ikke ha det kjekt, nei. Sånn var det, ja. Terje Tysland, heila livet for deg. Ali, Saila Wai. Sailor,
Aha, the sun always shines on TV. Faen, jeg ramlet. Helt tilfeldig, altså. Ja. Tusen hjertelig takk for at jeg har. Det var... Jeg tror faktisk det best at dere bare går av. For altså, dere ikke med jeg har, på en måte, ja. Ha deg vekk, jeg har sett bøkes. Ja, nei, men bare trykk play. Trykk play på den greia. Beklager, jeg har vært litt lenger enn jeg enn sko, men jeg klarte ikke å holde meg. Beklager. Første gang jeg lagde en karakter, det var når jeg var på lokalradioen her i Grenlandsområdet. Det var det at jeg lagde en figur som heter Benau, som jobbet på Thai Takeaway, og alltid sa sikkert kvarte. Men det er faktisk også en sann historie. Det var den første figuren jeg lagde. Jeg kom jo fra Stavanger, og... Jeg flyttet fra Stavanger for cirka 6 år siden jeg var sånn 17 år. Og jeg ikke så veldig flink på å lage mat, og jeg elsker takeaway, så jeg ringte alltid ned til et sted som heter Thai Takeaway. Og når de tok telefonen, så var det alltid Thai Takeaway, hva så god, hva du har? Så sier jeg, hei du, det er Christian, jeg skulle gjerne hatt nummer 13 med Chop Suey. Ja, nummer 13 med Chop Suey, det kommer og henter, eller skal jeg kjøle? Jeg kommer ned og henter, hvor lang tid vil det ta? Ja, bare venter litt. For jeg tenker meg. Ja, du kan komme og se hva med kvarte. Se hva med kvarte, ja, fint det. Så jeg kom ned, se hva med kvarte. Satt her og ventet i 10 minutter. Halvtime. Time. Ingenting skjedde. Så sier jeg, hvor ble det maten? Ja, kom og se hva med kvarte. Men så viste det seg senere at det eneste han kunne si på norsk, det var, ja, se hva med kvarte. Så...
Så lagde jeg en telefonspøk ut av dette her, da ringte landet rundt og sendte det på lokalradio og sånn. Så var jeg hjemme i Stavanger nå for et halvt år siden. Og så ringer jeg ned igjen til Tight Takeaway. Tight Takeaway, hva så god, hva du har? Så sier jeg, hei du, det Christian her. Å, faen du, ja. Nei, men så sier jeg, ja, det noe gale? Ja, faen, Valle, du har fucket opp alt du, Valle. Fucket opp alt du. Ja, Valle, du fucket opp alt. Så sier jeg, hva det nå? Ja, etter du begynte på radio, så er jeg sikkert hvete. Folk ringer til meg hele tiden, men de vil faen ikke ha mat. Nei, de bare ringer og sier, Tete, hva er det, hva vil du ha? Så sier de, ja, jævla sulten, mat fort, så faen. Hvor lang tid vil det ta? Så sier ja, det må alle, eller bare må. Sikkert hvete, så begynner de å le og legge på. Faen, Valle, du fucket opp, du, Valle. Og det, vet du hva, det var ikke meningen. Så jeg trødde litt i bare første gang, så jeg tenkte at neste gang du skal lage en figur, så må du være litt mer sånn diffus, sånn at de ikke helt skjønner med en gang hvem det er. Så jeg hadde et TV-program på TV-en for et par år siden som heter Valen TV, der jeg hadde en figur som heter Sigvart Klunge, så hadde yes, Bjørna. Ja, og det satt seg kula, altså. Ja. Og det stammer egentlig fra to stykker. Jeg kommer jo som sagt fra Stavanger, og der har vi et bedriftsfotballlag som heter Viking. Og vi har et fyrverkeri av en sportsdirektør som heter Egil Østenstad. Og uansett om vi vinner eller taper med 10-0, spiller ingen rolle. Han er liksom, han er der, uansett kommer ned i garderoben. Ja, da tok det fra meg av, gutta. Nå skal vi fra meg feste, altså. Vi har lov til å slå oss løs i dag, altså. Alle skal få. Ja. Så tenkte jeg, ok, her har vi et eller annet, det må vi holde på. Så tenkte jeg ikke noe mer over det før jeg var oppe i... rett nord for Bergen der. Bodø. Ja, Bodø. Og så satt jeg, vi hadde hatt et show, og så satt jeg på hotellrommet, og så så på Pay-TV og jassa opp kyllingen. Og så... Hva? Vi må jo være ærlige. Vi må jo si det som det er. Vi... Har jeg aldri gjort? Whatever. Men jeg satt i hvert fall, men faen så dyr Pay-TV har blitt, har jeg hørt. For det er 198 kroner for Pay-TV, men jeg har også hørt at du kan lure Pay-TV. Hvis du switcher fort mellom vanlig kanal og Pay-TV, så får du se litt grann. Så jeg satt opp i Bodø da, helt tilfeldig. Og så satt jeg i en sånn lenestol, det er det eneste jeg bestemmer, liksom, når du er rockestjerner som jeg skal forlange en del ting. Og så jeg sier, jeg skal bare sånn lenestol der det er plass til remoten på siden av. Så jeg liksom sitter og trykker sånn, så tar jeg tag i fenghet og liksom, liksom rister litt og sånn. Og så selvfølgelig, rett før jeg kommer ut av hoppkanten og over kulen, så plutselig er det sånn regel på Pay-TV at du kan kun switche så mange ganger, så må du se på en vanlig kanal, så da er det «Her er Dagsnytt!» Så da måtte jeg sitte og se på han fra Dagsnytt, men han hadde en sånn historie om en fra Haugesund. Det er borte der med Trondheim. Og der var det en fra Kristelig Folkeparti som heter Jan Birger Medhaug. Og for deg som ikke vet hvem han er, så var han en lokale politiker som var oppadstommeren og var på vei inn på Stortinget. Det kan vi jo faen ikke ha noe av i det landet her. Nei, da er du på vei opp og får det til. Nei, vi må slenge ut noen rykter, så får han ned i driden igjen. Og hva er mer ødeleggende for en i Kristelig Folkeparti enn seks rykter? Men det var jo ikke så seks i en gang. Eneste var at han hadde vært bort på... brysten eller noe sånt til en eller annen partikollega på et julebord. Herregud, hvem har ikke det? Ikke sant? Skulle ikke han få? Men allikevel, jeg vet ikke om han var gift eller ikke, men allikevel. Og det som, jeg kan prøve å få det til. Det som var, jeg satt der og så på TV, da var intervjuet var sånn som dette her, og Jan Birger var tydelig drita lei av å få samme spørsmålet, så intervjuet foregikk sånn som dette her. Ja, da er vi direkte inne fra Haugesund og partilederdebatten, og Jan Birger Medhaug, kan du nå svare oss, var du bort på, var du bort på overdelen til denne kvinnen, eller var du ikke? Så sier Jan Birger. Nå. La meg si det sånn da, jeg var aldri bort på brystene hennes, men det jeg kan innrømme er vel, jeg var vel bort på å... jassa opp kyllingene litt grann, men det var ikke verre enn det, altså. Men skulle ikke jeg for det som jeg følte... Hva er det? Ja? Hva er det du holder på med nå? Jeg holder på å fortelle om figurerne mine som... Jeg holder på å fortelle om figurerne...
Nei. Hæ? Dette skulle jo være musikalsk show. Jo, men du har jo ikke skrevet noe på lapp. Nå fucker du opp igjen. Jo, men hør nå her. Du har skrevet... Ja. Skjønner du ikke det? Folk leier av den der... imateringen. Sånn... statsminister i. På en måte. Folk leier det. Skjønner du ikke det? Nå har jeg fått så mye klager på deg. Altså, nå tror jeg må ta ansvar. Hør nå her. Bare for å nevne i fleng. Ja. Nå er det så mye klager, det er et ønske her, og om ikke jeg kan komme inn og ta litt ansvar og begynne å toppe det litt. Ja. Og fått et ønske om å vise et kvalitetsinnslag. Ja. Vel, helt tilfeldig, så har jeg liggende en kassett av en del opptak. Hvem er det av? Av... Oi, det er av meg selv, faktisk. Hei tilfeldig. Så setter jeg tilbake igjen, ja. Og så nyt hvordan en skikkelig reportasje skal gjøres. Dette er fra min tid i idretten, og de. Ok. Ja. Han sitter sikkert og drikker i studio. Jeg hører ikke hva han sier. Han er jo ikke en av de smarteste heller. Men det må du faen ikke si når man går på luft, da. På faktaspørsmål til å begynne, Egil. Det er... Og nå trener du jo inne her. Og på en måte. Og da er jo gresset grønt, og intet snø. Er det slik å forstå at dere bruker røde baller når det er kaldt og snø? Jeg tror vi anvender gule, faktisk. Gule? Gule baller. Riktig. Men hvorfor bruker dere ikke bare heller ekstra undertøy? Det må vi gjøre. Ja, det stemmer. Da var vi nede på indre bane, sammen med Kjetan. Kjetta, nå var jeg inne og så det der det du hadde med den tavla. Så du forklarte guttene på en måte. Hva er det egentlig det går ut på, når du bruker det med tavla? Nei, jeg prøver jo bare å fortelle hva han skal gjøre. Jeg prøver å fortelle ham hva han skal gjøre. Ja. Det går dårlig. Men du... Jeg har jo spilt mye fotball, jeg også. Jeg spilte fotball i 81. Da ble jeg... For jeg ble litt sånn bekymret, for jeg så at du snakket dette om å oppsøke og legge opp. Press på bakrommet. Og da tenkte jeg, nå sliter meg. Igjen står jeg med Egil Rekdal og de. Egil, vi snakket litt før. Da tenkte jeg at nå skal vi ta litt ansvar for de som sitter hjemme i stolen ser. Ja, vi begynner med kommentar. Må det som du sa, og jeg siterer. Må huske på å stenge åpningen før han trenger inn. Den sleide jeg litt, men den skjønte jeg ikke det. Nei, det kan være å forsvare eget... Ja, da begynner det å bli klar til kamp, og som dere ser, Kjetan er klar på en måte. Lykke det! Nei, jeg synes det er relativt greit. Jeg synes kanskje det var litt mye frem på en måte.
skal bryte med deg, men de har drevet seg litt ut her. Hvem har drevet seg ut? Ha! Nei, jeg sa, jeg hadde drevet meg ut. Rolig nå, Taylor. Ja. Du, de har drevet seg ut litt med at han der forente artister har ikke kommet. Så kanskje du går ut og gjør han? Ja, men det er en hel haug, jeg. Det er ikke en mann. Er det liksom min feil nå? Nei, men det er en hele haug. Det er derfor... Her prøver jeg bare å ta ansvar for deg og hjelpe deg. Ja, og det ser jeg stor pris på. Takk for igjen. Jeg prøver bare... Sydingvalen. Ja, men... Jeg driter i deg. Ja. Fiks det. Mine damer og forente artister og de. Ja, men Geir, jeg prøver liksom bare... Ja. Ok. Da må jeg ha litt hjelp av guttene mine fra NAV. Det der med forente artister er faktisk litt sånn små touchy evne, for det at rett etter jeg hadde gitt ut en CD, så gikk det en sånn jævlig sånn en bølge nede i, jeg tror faen var nærme Danmark. Og, Thailand. Ja, det var nedover. Ja. Nere, hvor? Thailand. Ja, ja, Thailand da. Ok, nedover Thailand. Men allikevel, det var skikkelig alvorlige greier. Det var mange som strøk med og sånn. Men det som er fint når det er folk som stryker med, eller det er jo ikke fint da, altså, men allikevel, vi som er rockestjerner, vi får lov å komme på TV-en, ikke sant, på Dagsrevyen og sånn, og se at vi bryr oss, og ikke at vi vil vise at tryner oss vårt på TV og sånn. Nei, det er ikke viktig. Men vi får synge en sang til de, til sånn, inntekt i den bølgen, eller hva faen det skal være for noe, men allikevel. Og etter jeg hadde gitt ut CD-en og satt opp i Nord-Norge og så på Play-TV og sånn, så sa han, nå har det gått en svær tsunami nede i Thailand. Thailand, ja. Og da sa de at nå skal vi ringe de 100 største artistene i Norge og la alle komme sammen og synge til inntekt for de i den bølgen. Så jeg tenkte jo, ja, nå ringer snart telefonen, så jeg gjorde meg fjonge foran, ikke sant, ordnet reire, og ikke sant? Neida. Ingen som ringte meg. Men det spiller for så vidt ingen rolle, jeg synes ikke den sangen var noe heller. Så jeg ville ikke vært med om de hadde spurt meg engang, for det... Dere husker den. Det gikk sånn som dette her. Følsom å være til stedet. Havet brann og sorte, solen lager mørkt. Alle blir borte, du tror du er forlatt med din tid. Det var noe sånn i hvert fall, men altså, er det rart jeg ikke vil være med? Men så kom jeg på at dette startet jo egentlig for 25 år siden. Husker du den låta der? Kan du ta den? Stemmer det? Det går sånn sånn etter. Som original, 25 år siden. Det kan være hardt å bo der du bor, men den er ikke naken. Med bønn om hjelp, med bønn om sitt hjelp. Ja, med bønn om hjelp til Afrika. Det var noe sånn i hvert fall. Men jeg satt og tenkte på, de som faktisk var med og startet for 25 år siden, som ikke fikk lov å være med nå på denne her havebrennsorte,
Er de sure og forbanna? Ja. Så helt tilfeldig så var jeg på en pub. Og jeg skal ikke nevne han jeg traff fordi han er prest og var drita og sånn. Men vi satt i hvert fall og diskuterte litt om hvorfor ikke vi fikk lov å være med, eller han tross alt var med i hvert fall for 25 år siden. Så sier han, Kristian, vi tar inn alle de som ikke fikk lov. Og så skriver vi fra hjertet. Vi sier det rett ut, og vi som artister skal få lov å si hva vi føler. Så tenkte jeg, hvordan hadde den teksten vært? Hvis vi artisterne hadde fått lov å skrive det, hvordan det var. Vi som ikke fikk være med. Prøv å spille den en gang til. Det kan godt være at dette ikke henger helt på rim og sånn, men beklager, vi skal prøve. Det har lenge vært rolig fra oss nå. Ja, du har sikkert lurt på hvor vi var du og. Men da TV-bildet kommer langveis fra. Det nedblåste trær. Med blåste trær og en bølge her. Ja, forrige år, etter år, fikk vi se at alle de andre kom på TV. Ja, det handler om at flere og flere skal få. Ja, få være med på TV. Være med på TV. Jeg var med på TV og faun i vann. Ja, er du heldig, så kommer du ned over kulen. Er du tung, da? Er du sånn, hæ? Jeg har drukket mye damer, jeg. Sånn så, jeg var oppe i, hva heter det? Sånn, jo, forrige helg, så var vi ute i buske basker. Hva heter det? Hva heter det? Asker! Asker, ja! Der gikk vi på en jævlig smell! For du vet jo aldri hva som går i tegnå. Men alt er mat. Det som er poenget da, det er at du setter tegnå ut rett ved siden av på baren. Cirka et kvarter før ølsalget stenger. Og så napper du og kjapt opp til foran. Rett cirka 2 minutter etter det har stengt. Men da vet du jo aldri hva som sitter inne. Sånn så i basker. Eller buskerud, nei. Asker. Så når jeg dro opp tegnet, så var det sånne jævlig gutter. Det er bare veldig skal få. Det var en sånn jævlig dyphavsrøya. På 1,62. Så satt jeg inn her med noen svære røde øyne, vet du. For jeg hadde drogen litt kjapt opp. Og men skulle ikke vi få. Klart du skal få, alle skal få. Men for å få den øyne, så måtte du koke hele tegnet og hele driten, vet du. For å skrumpa skinnet på henne. Nei, så sånn er det. Jeg har drukket mye damer, jeg. Sånn så. For eksempel, vi var i Haugesund. Der var det sånn Norgesmesterskap i sånn... Hva heter det når du tar tag i dem? Det er så blaffere, og så...
Dragspill. Trekkspill, ja. Trekkspill, eller dragspill. Satan, jeg drog, vet du. Jeg tror jeg drog rimelig hardt. Jeg var ute hver mandag til hele helga. Og våkna på søndag med sånne smerter. Rett over kulen. Og da hadde jeg faen ikke hatt prøveomgang en gang. Ikke et prøvehopp. Skulle ikke jeg få? Nei. Så jeg tenkte, nå har det gått på en smell, så du må gå til legen. Jeg gikk til legen, og der satt jeg på jævla venterommet. Og der sitter det tre sånne gamle kjæringer da. For jeg mener alt, altså, jeg mener det. Alt yngre enn mor mi. Det ble ekkelt på en måte. Jeg satt og liksom koset meg på venterommet. Da sitter tre damer der da, så begynner de å snakke om mannfolk som de har vært med. Så jeg sier, ja, få høre, fortell old pappa san. Så sier en av dem, ja, jeg har faktisk vært gift deg med en sånn skihopper-dommer. Sier jeg. Ja, han dømte skihopp. Så viser det seg faen, de er tre enker som har dømt skihopp, eller man har dømt. Så sier jeg, ja, fortell deg old pappa san litt, og hvordan var det ser? Eller, jeg hadde vært borte på veina da. Skulle ikke hun få? Hva alle skulle få? Men så sier jeg, jeg var litt skinert da, så hun sier at det vi gjør, det er at vi gir stilkarakterer i stedet for å gå i detaljer. Hun ene begynner å si, han jeg hadde sist, han gir jeg stilkarakter 19, han er 19. Så sier hun andre, ja, det er ikke noe problem, jeg gir 21 og 2 ganger 19. Så sier hun som var med meg da, sier det, ja, han her gir 13, 13, 13,5. Hva? Var han ikke god, han? Sier de. Jo, men han var nede med hånda. Ha! Ja, rolig nå, sier de. Rolig nå. Ta og spil sexbomb. Nå kommer jeg. Vi var faktisk i Haugesund, og det var Norgesmesterskap i trekkspill. Og vi hadde vært ute tre dager bare, da jeg våkna opp med litt smerter i selve skøyten. Og jeg tenkte, å faen, nå har det gått på en smell. Men jeg er jo ikke helt blond heller, så jeg tenkte, kan du gå på en smell alene? Men jeg tenkte, du går til legen og sjekker det ut. Så jeg gikk til legen og sjekker det ut, og så er det liksom, gidder du å... Så det er sånn, så jeg liksom, ja, jeg får se på greia da, så sier jeg, ja, bare flytt printeren og PC-en og sånn, så går fint dette. Tar han frem, sånn, han tar han ikke greia, vet du, men så sender han meg ned på sånn, hva heter nå det igjen? Det blir sånn, der de tar sånn, skanne. Hva heter det? Du får sånn blå gelé, og så, ja, det er godt. Ultralyd. Men du får på sånn blå gelé, det bedøver baller og hele driten der, så det er ikke noe problem det. Men du sitter i hvert fall på venterommet der, og så tenker du, å faen, nå har vi gått på en smell. Men hun var finske, så du er litt sånn, i hvert fall som mann eller gutt, eller rockestjerner om du vil. Så tenker du liksom, å faen, nå skal vi inn der, får du kvinnelige lege? Ja. Da er du redd for at kroppen skal reagere av det sånn som man er skapt, og da begynner du å lage fantasier oppi her for at du skal tenke på noe helt annet enn at faktisk en kvinne kom inn og
ja, drar i fenghet da, for å si det sånn. Og det som skjer det at det kom inn en mormor og en lignende sak fra Finland. Så jeg tenkte, å faen, ja, dette er ikke noe problem. Kom igjen, mormor, så jeg alle skal få. Det går fint til det. Og mormor kom inn og drar ned, jeg, og hun bedøver baller helt dritende. Ikke noe problem. Hun ligger skannet der, så har du sånn skjerm. Og så er det, ja, ser fint ut dette her, liksom. Og du ser det. Ligger og slår det, og sånn, ja, dette ser fint ut. Men du undres et lite sak, sier hun til meg. Driver du mye med turn mens du ligger skannet? Tenkte jeg, hva faen sier du nå? Ja, hender litt av og til, sier jeg. Men det var ikke verre enn jeg hadde revet av to sånne muskelfester i selve skjøyden. Du skal få se senere hvorfor jeg revet av akkurat den greia der. Men det var litt sånn småfløy, for det hun sier det at nå tar du tak i selve frenum. Jeg visste jo faen ikke hva frenum var, men det er rett under foringa. Du har hette, og så har du foringa. Jeg tok tak i selve foringa. Altså, nå lar du kyklingen peke opp imot navlen. Så jeg lot kyklingen peke, jeg. Det var ikke noe problem, det. Så sier jeg... Så jeg det var litt problemer, for jeg måtte si til henne mor, så sier jeg, mor, hva gjør vi når kyklingen går over navlen? Men det var jo bare skrøyd da. Men jeg bare tenkte det var første gang, men allikevel tenkte jeg første jeg var her. Men da sier jeg, så det var helt ok. Men så måtte jeg ut på venterommet. For da var jeg som satt seg ned ved siden av meg og liksom sier sånn at jeg sa ikke, hva det er trygg. Kom til havnet her, ja, jeg sa ikke. For det er jo bare kvinnfolk og meg på sånn jævla ultralyd. Så ser du siden og sier, hvor tar du alle stemmen fra? Og det som egentlig begynte med, det var at far min og mor min skilte seg når jeg var cirka sånn. Og de hadde ikke så veldig god råd, for far min var fotballspiller, og mor min var, jobbet med medisin, som jeg puttet inn i munnen hver kveld. Og så, altså, den var stygg. Nei, det kom fint det. Men så kranglet de om stereoanlegget. Det var det eneste de kranglet om, så jeg har fått en fin oppvekst, jeg. Men jeg var hos far, men han ikke hadde stereoanlegget, så ble jeg tvungen til å synge det han egentlig ville høre på stereoanlegget. Og jeg må bare beklage på forhånd, men først nå skal dere få i ramsa, så de som vil reise seg og gå hjem og bare gjøre det. Her kan dere lide å ramsa. Først ut, det var Bee Gees. How deep is your love? Det gikk jo greit den gangen jeg hadde, før jeg kom inn i stemmeskiftet, men neste var, som far min sa til meg, det var han med gitaren. Far min er ikke så veldig flink på å huske navn og sånn, så han med gitaren, det var Bruce Springsteen. Og det som er med Bruce Springsteen, det er at han synger veldig inn i munnen, sånn. Og så har han denne her skulderen, som går sånn, og den går ikke i takt. Overhovedet ikke. Så sier jeg til far min, det ser jo helt feil ut. Så sier han, ja, men det spiller ingen rolle, for det drar damer. Han var en nysingel på den tiden der, og fotballspiller og sånt. Så ok, neste jeg måtte lære meg, det var Bruce Springsteen. Men det som han hadde for greia, det var det at han er veldig interessert i å fortelle alt om tekstene sine, Bruce Springsteen. Og da mener jeg alt. Så du er heldig hvis du treffer en 3-4 låter i løpet av en 5-6 timers konsert eller noe sånt nå. Men bare kjør i gang du, Aud. Ja, han går sånn som dette her. Så du ser hos han nettopp har sluppet ut kattungene, sånn. I was about 14 years old when I woke up in the morning and I
found my brother passed out on the kitchen floor, and I said, "Brother, what's wrong?" And he said, "I've been drafted and I'm going to Vietnam." And he said, "Vietnam?" And I said, "Yeah." So I'm feeling pretty much scared right now because I've been thinking about all the things that I'm not going to be able to tell my girl if I don't make it back. So if you ever grow up without me, you know, don't make it back. Make sure you write a song on the guitar about me and my girl. And I said, "Sure, brother." And that was the last time I saw him. But I remember I said, "Remember to keep your head down. And this one's for you." Men det var i hvert fall noe sånt. Men så, ja, noe sånt. Men så så er det noe som heter musikkstil. Alt må jo settes i bås. Så er det noe som heter noe som en av mine barndomskompiser alltid har likt. Hva har du hett nå igjen? Espen. Espen, ja. Ja, som en av mine barndomskompiser Espen alltid har likt, så er det noe som heter country. Men det er regler innen country, og det er at du skal ha sånne, hva heter det, ja, sånn knekk. Country-knekk. Du skal, det ser ut som det er litt der, ja. Nei, men det skal vi prøve. For han som drar damer innen country, det er Garth Brooks, og en låt som heter Friends in Low Places. Bare beklager. Vær så god. Showed up in boots. Boots? Hæ? Boots? Jeg hørte ikke hva du sa, men jeg bare tenkte... Knekken. Jeg kjørte på engen. Bare beklager, det er nav, vet du. Det. Ja, ok. Kom igjen. Kjør på. Look at all of my roots. I showed up in boots. Ruined your black tie of fear. The last one to know, the last one to show, was the last one you thought you'd see there in. I saw the surprise, the fear in his eyes, when I took his glass of champagne. Just how did you say, honey, we'll make it through, but you'll never hear me complain. Men så gikk jo året, og du skal jo liksom ligne på de som du imiterer, og eneste jeg hadde til felles med neste mann ut, det var vel tannstillingen. Hva faen du ler av? Og det var David Bowie. Come see these eyes so green. I can't stand for a thousand years. I'm cold.
than the room. You know it speaks on all. And I've been putting out fire with gasoline. This feeling with my chain of girl. I'm a mess without my little chain of girl. I hear her heart beating as loud as thunder. She said, oh baby, just your mouth. China girl, I hear her heart beating loud as thunder. She says, oh baby, just you shut your mouth. And then she says, faktisk vi kan gå hjem. Hæ? Strangling. Må med det? Ja. Hei. Må bare beklage at dere kom. Vi skal nå fremføre noe fra NAV-revyen. Som dere kan kjøpe billetter på bensinstasjonen rett her nede. De som vil kan bare egentlig bare gå hjem, men jeg har lov til å se her og spille en sang som aldri ble kvitt. Det er noe som dere kaller for Strangling Wilma. Strawberries. Strangling My Wallberries. Ja, ok, det er noe som heter Traveling Wilburys egentlig da, men de kaller det for Strangle My Wallberries, eller jeg vet hva faen jeg. Men ok, de skal få lov for en sang, og så er vi ferdige, så må vi også få lov å drikke. Ok, vi ser. Den går så. All right.
tusen takk for oss. Ha det bra. Sitter der for ennå. Vi må bare gå hjem. Skal begynne å drikke nå.